Bane Nor jobber for å finne feil og reparere dem. Det har de holdt på med på Follobanen siden 19.12., da banen ble stengt. Verken NRK eller andre medier har fått komme til å filme problemene, til tross for å ha spurt mange ganger om å få se hva som har gått galt. Prestisjeprosjektet ble åpnet av selveste kongen 11.12. Men ei uke etter ble det altså stengt. Hvorfor utsatte dere ikke åpninga, så dere kunne teste mer? Nei, altså Vi mente at det var forsvarlig å sette trafikk på. To uker før Follobanen skulle åpne, ble en rapport fra Nordkonsult bestilt av Bane Nor ferdig. I dag ble den offentlig. Nordkonsult kom med ni anbefalinger om utbedringer på banen. Men toppledelsen ble ikke informert før banen åpnet. Hvis toppledelsen hadde blitt involvert i dette, så hadde det jo vært fordi at det hadde vist noe i rapporten, hadde vist avvik, at det hadde vist at noe var feil. Det var ingenting i den rapporten som viste at noe var direkte feil. Vi har fulgt opp de anbefalingene som sto der, og da, da var det ikke hensiktsmessig å løfte dette. Og Så kan vi jo alltid være etterpå toke, og så kan vi si at eh, det virka jo ikke. Dette er fullstendig uholdbart, at de ikke har vært kjent med denne kritikken. Det er ledelsen i Bane nord som har ansvaret for å vite sånne ting. Og det burde de ha visst og gjort noe med før de tilkalte Kongen for å åpne denne banen. Er det noen som ikke har gjort jobben sin her? Helt åpenbart. Samferdselsministeren har varslet en ekstern gransking av Follobanen. Det er fortsatt uvisst når banen kan åpne igjen.